Hallå, hallå folkens, og velkommen tilbake til Planet Zoo. Nå er det en liten stund siden jeg har spilt Planet Zoo, men flere av dere har etterlyst det, så her kommer i hvert fall en ny Planet Zoo-video. Jeg har egentlig planlagt så veldig mye hva jeg skal gjøre, eller vil si, jeg har planlagt litt. Jeg tenkte først, så skal jeg ta og vise dere på endringer jeg har gjort siden forrige episode. Hvis jeg ikke tar helt feil, så i siste episode som kom ut, så kom isbjørn inn i parken. Jeg har gjort litt mer der, ikke så mye, men jeg skal vise dere. I tillegg så er planen i dagens video å få inn noen apekatter. Vi skal få inn noen små aper som skal bo sammen med tapiren. I tillegg så skal vi se om vi rekker å få begynne å bygge habitatet til gorillaen. Kanskje vi rekker å få inn gorillaen også, det må være planen. Så får det heller bli en litt lang episode. Før vi setter i gang, gjerne abonner på kanalen hvis du er ny. Ønsker du å få varsel når jeg legger ut nye videoer, så er det viktig at dere trykker på abonner-knappen, deretter velger alle varsler. Når dere trykker på bjeller, det er avanserte greier det her, men i hvert fall hvis dere vil ha notifikasjon. Gjerne trykk like på videoen for mer Planet Zoo. Ok, jeg har satt parken på pause her. Det er litt kaos i parken. Jeg skal ikke si, det er sikkert folk som har mye større park eller det her, men jeg merker det at det er mye å følge med på, det skjer veldig mye. Så det vil bli en del, så ikke få panikk på grunn av advarsel og sånt, jeg har noenlunde kontroll på det, jeg har som regel folk i arbeid for å fikse det. Mulig vi må inn litt flere veterinærer, det er dessverre kommet litt sykdom bort i denne Afrika-parken vår. Så jeg håper vi blir kvitt det snart. Tingen er at de formerer seg ganske mye, så vi helt er nødt til å inn og selge og sånt. Det er ikke alltid jeg er så flink på det. Uansett, isbjørn. Det som er nytt her er at jeg har... Vi hadde jo ikke laget noe vei rundt her. Det har jeg gjort nå. Så nå er det muligheten til å se inn på isbjørnen. Og her er de. De er faktisk ikke helt fornøyd med området, for det er ikke for stort for dem. Så det er mulig... Jeg vet ikke. Det er så lite at jeg tror ikke kommer til å gjøre noe med det. Av og til så er det litt vanskelig å få en god balanse på habitatet. Men sånn ser det i hvert fall ut. Vi skal sette ut litt mer her etter hvert. Litt informasjon og så videre og så videre. Det er sikkert de her gjestene. Hvis det kommer bort gjester i hele tatt, om vi har connectet den. Jeg er faktisk usikker om vi har... Jo, vi har connectet den. Så det er litt sånn tungvind. De er nødt til å gå... Kan bare begynne å gå her. Men jeg har tenkt å connecte her etter hvert. Ok, det første vi skal gjøre, folkens. Jeg har lyst til å få inn noen folk til tapiren. For det, jeg har nemlig funnet en apekatt. Skal vi finne igjen tapiren? Jeg tror de er ikke her. Her er det kenguruen som bor. De koser seg der, sover. Han så litt død ut. Skal vi se. Jeg må bare ha den sånn. Her er nemlig tapiren. De er også begynt å bli ganske mange. De var mange. Jeg tror kanskje jeg fjerner noen av de. Ja, de er en del. Så, den ene apekatten jeg har funnet. Nå skal vi gå inn her. Jeg skal ikke sette spill på pause helt ennå, for da blir det helt kaos. Skal bare gjøre det her. Den apekatten her, den kan nemlig bo sammen med tapir og kjempe mørsluker. Så jeg har litt lyst til å sette inn de her. Det kan hende det blir litt trangt, men jeg har lyst til å bare se hvordan det fungerer. Så jeg slipper å lage et eget habitat for det. For det er nesten alle de andre apetyperne, de må bo alene. De må bo alene. Så jeg tenker vi tar oss og kjøper to sånne. Nå ser vi om vi finner noe med kvalitet. Det ser ikke ut som det. Den der er ikke så dum. Er det bare Hanna her da? Da må vi huske å sjekke det så vi får tak igjen hun også. Men vi kan begynne med den her. Og så tar vi bare flytt. Og så setter vi den inn hit. Sånn. Da har vi fått den inn. Da skal vi ta oss og pleie her. Nå er det ikke sikkert apen blir så... Og nå legger det litt. Nå er det ikke sikkert apen blir så veldig fornøyd med det som jeg har i det. Så jeg har i hvert fall lyst til å få ut en sånn liten klatreting til den. Skal se, denne apen heter... Dette er jo rett og slett en... Vi hadde jo det på Zoopendia. Skal vi se på dyrhager, det var isbjørnen. Her var det, skal vi se. Hvithalskapusinerape. Jeg klarte ikke å lese, sorry. Dette dyr kan ikke byttes ut etter kjøp, det er greit.
Så hvis vi går på habitat, så ser vi om vi finner den. Hvis vi går på filter, art, så ser vi om vi kan finne den her. Det var ikke den. Burde ikke den ligge på H her? Eller gjør den ikke det? Skal vi se. Det var jo veldig rart. Jeg har helt sikkert sett den. Kristi blød, Himalaya, hi, vital, gnu. Ligger den ikke her, kanskje? Jeg må bare, skal vi se når han kommer. Der kom han faktisk, det var perfekt. Vi kunne gått og flytte det her, det går ikke. Oh shit, den var liten, ok. De var så små. Geit, da kan vi sikkert ha i hvert fall en 2, 3, 4 stykk inni her. Ingen problem. Hvor blir han av? Jeg ser han ikke. Ja, jeg vet det er habitat som har problemer. Men det er ikke min feil at veterinæren ikke klarer å ordne opp i det. For jeg har ansatt flere veterinærer bare for å ordne opp i det området. De trenger ikke bare litt tid. Det var veldig rart jeg ikke fant den. Hva skal vi se? Av og til er jeg bare blind. Akkurat nå så er jeg blind. Jeg går ned på H. Jeg skjønner ikke det altså. Kanskje ikke den ligger her? Er det en ny ape forresten? Jeg har ikke sett den før. Men greit, det har sikkert ikke så mye å si. Det ligger sikkert bare på generelt. Det har klatreramme for smådyr. Skal vi se om vi kan få inn en liten klatreramme til de her, så de blir fornøyd. Oi, springer. Så vi kan sette den. Skal vi se hvordan blir det fint. De må jo komme seg opp av noe. De hopper jo sikkert de her. Vi ser om man liker den der. Vi kan jo selvfølgelig... Og de der var så store. Hvis vi hadde ikke noe litt mindre. Egentlig så liker jeg å lage de her selv, men det er greit å bare ha en sånn bygge, så kan vi bygge litt på de. Han kommer seg helt sikkert, han kommer sikkert til å hoppe oppå, vil jeg tro. Stikker vi kan, det blir for brått. Nei, det gikk jo ikke så veldig bra. Så vi gjør sånn, og så... Jeg skal ikke bruke så veldig mye tid på det her. Og her var det flere. Her var det faktisk enda mer. Kanskje vi kan connecte de? Vil det se bra ut? Sånn, det må jo være perfekt. Da kan de gå oppå her. Kanskje ikke det så veldig fint ut. Sånn, da kan de se på at apene klatter der. Men da kjøper vi kjøper litt flere av de der. Vi tar rett og slett og kjøper litt flere av de der. Skal vi se, kjøper vi så via... Skal vi her... Hadde de bare fått inn en dame av det også, så hadde det vært veldig fint. Men det har de ikke. Skal vi se, 21 år. Vi tar den som er yngst. Ikke så bra for fruktbarhet, men det får gå. Vi må jo ha litt apene inne her. Og så tar vi, og så går vi på fasilitet. Og da tenkte jeg rett og slett at vi skal ta oss og sette opp en sånn. Det høres ut som det er et eller annet elektrisk som har gått feil. De er ikke så fine, de skjermene her, egentlig. Jeg skjønner ikke hva den lyden er. Skal se, sånn. Da kan de lese om apen der. Oi! Der kom han, shit. Jeg er så misfornøyd med den der, men den bare må være der, fordi at jeg vet rett og slett ikke hvor annen plass jeg skal sette den. Sånn, når man bygger parken litt sånn spontant, så skjer det der over til. Når vi først er i gang, skal vi gå bort til isbjørnene her. Det er ingen som vil se på isbjørnene. Jeg hadde håpet det skulle være sånn... Jo, her er de begynt. Her er de begynt. Her er de begynt. Så da skal vi sette en sånn her. Jeg tror det er strøm her i hvert fall. Så
Se om vi får satt den opp litt fint. Isbjørn, there we go. Kommer selvfølgelig ha en sånn donasjonsgreie der. Så kan vi jo ha en... Har vi noen benker som kunne vært fint å sette opp her? Vi får et par benker, liksom. Vi kan sette et par stykker her. Siden jeg vet at det er noe de klager på støtt og stadig. Men de sitter og ser rett inn på isbjørnen. Du ser, vi er begynt på den femte, siste stjernen her. Men energi, sult og tørste går liksom ned hele tiden. Uansett hvor mye restauranter og butikker og sånne her matautomater jeg setter inn her, så blir de ikke fornøyd. Men jeg tror det har litt med at nå er vi oppe på 4000. Så det har nok litt med det å gjøre. Skal se. Ok. Nå blir det jo litt stygge vær her, men det får våge seg. Tingen er, vi må få inn noe nytt. Egentlig så burde jeg sikkert brukt 50 timer på å rydde opp enda mer. Men for denne episoden så skal vi få inn noe nytt. Hvor var det jeg tenkte vi skulle fikse det? Jeg angrer så sykt på at jeg valgte det kontinentet her. For det er så kjipt når det kommer sånn vær og snø inn. Men sånn er det. Vi skal lage et habitat for gorilla. The gorilla. Men hvor kan det være fint å ha dem? Kan det være en idé å gjøre det her? Her borte er jo litt mer sånn tropisk. Altså kan vi ha noe annet som har med vinter her. Så kanskje vi skal ta oss og sette den opp her. Nå har vi den der. Jeg skal prøve å få den litt... Det kan hende vi kan flytte den etter hvert. Eller at det bare står i midten der. Men uansett. Vi går på kjøp og salg av dyr. Mine lagrede dyr. Altså dere, det er 1000 dyr. Så jeg har mye hjemme å selge. Skal vi se. Jeg har nemlig brukt litt penger. Jeg har kjøpt 2 gorilla. Den gorillaen her var veldig dyr. Veldig dyr. Og så har jeg også kjøpt en damegorilla. Så en han og en hund. De skal få lov å bo sammen. Men vi må lese litt om gorillaen. Den er kritisk truet, of course. Biom er tropisk, selvfølgelig. Krav til land, 780, det er ikke så veldig mye. Krav til klatring, 40 meter. Kvadratmeter, grad 3, klatresikker. 5 meter, vann. Ok. Temperatur, 8-40 grader. Skal vi se. Gruppestørrelse hunder, 3-6. Gruppestørrelse hanner. Ok, så de kan være en del. De kan være en del. De vil ikke bo sammen med noen andre. Ok, da går vi tilbake igjen her, og så ser vi, og det var altså da grad 3. Grad 3. Så vi går på sperringer. Hva kan passe her da? Denne motstandsgrad 2. Vi må egentlig ha 3 vi da. Så kanskje den her passer fint til gorilla. Kanskje rett og slett den der passer fint til gorilla. Bare se, er det krokodillene som er der når jeg stemmer det? The crocodiles. Jeg må bare tenke litt her. Jeg har liksom lyst til å utnytte området litt her. Kanskje vi skal bare ta de... Sette den sånn, og så må vi ha det mye, mye høyere. Så det var den. Den kom liksom, de kommer så i veien der. Jeg skulle ønske de hadde en annen løsning på det der. Skal være helt ærlig. Vi kan ta litt lengre. Nå bare, som sagt, gjør jeg som er vanlig. Jeg må bare ta det litt spontant. Jeg har ikke planlagt hvordan jeg vil at det habitatet her skal se ut. Men nå kan de i hvert fall gå rundt der. De kommer for nærmt den der, men vi skal flytte den litt lenger bort. Kanskje det blir en fiasko. Eller så skal de ikke de få lov å gå helt bort der.
Nå kan de se på både krokodille og gorilla samtidig her. Så kanskje, her, kanskje de kan gå bort hit, og så blir det sperret av, og så kan man ha et arbeidsområde her nå. Hvis ikke jeg skal connecte her. I'm not sure how to do that. Ok. Men jeg tenker at inngangen til gorillaen, den kan få lov å være... Den må jo bli her da. Den må jo da bli her. Er det der en ny funksjon? Det har jeg ikke sett før. Men vi går på vei, og så går vi på ansatt. Skal prøve å bruke samme her. Sånn. Egentlig bare connecte den også, så kan de ansatte gå inn på den andre veien. Ok. Da har vi gjort det. Skal vi se hvor stort det her blir nå. Oi, det blir jo alt for stort. Det blir alt for stort til gorillaen, faktisk. Men det får gå. Sånn får det rett og slett bare bli. Det som kunne vært kult, det har jeg faktisk ikke gjort så mye før. Fjerne den nå. Så lar vi den gå litt inn sånn. Vi ser hvordan det blir. Hvorfor prøve ut litt forskjellig? Og da tenker jeg at da kan, hvis vi da går på vei. Så glemte vi å sjekke om gjester kan gå inn i... habitatet til gorilla, men det tviler jeg veldig, veldig sterkt på. Egentlig. Nå får det ikke til sånn som jeg vil. Nå er den teit. Men det skal gå... Ja, der fikk vi det. Da tar... Litt ned. Ja, det ble ikke helt sånn som jeg hadde tenkt, men greit nok. Vi fjerner det igjen. Nå var det på 7 vi hadde den. Nå står liksom lengden på 1. Vi gjør det sånn. Da kan de gå inn her, og så få se på gorillaen litt nærmere. Jeg tenker kanskje det kan bli litt kult. Nå spørs det om vi får connecte den her igjen. Uten at det blir helt fiasko. Sånn. Da er det gjort. Vi skal selvfølgelig ha vei rundt hele her. Ok, vi tar også begynner litt, skal vi se. Vi får bare ta litt sånn snarlig nå. Vi går på filter igjen, og så går vi på... Hva var det vi skulle gå på? Vi gikk på feil vi nå. Vi skal gå på habitat. Vi skal gå til habitat. Og så går vi på filter, vi går på art. Og det her er lavlandsgorilla, eller er det hva den heter? Sikkert husker vi i alle fall. Nå kan det hende det skjer mye tull her. Nå er vi oppe i 74 varsler. Det kan hende det skjer mye tull her nå, for at vi har pleie. Jeg hadde bare håpet at veterinærer og sånn skulle klare å ordne litt opp i det. Men jeg får, skal se, mandrill, lavlandsgorilla. Det begynner å bli for... Der har vi, ja. Vestlig lavlandsgorilla var det nå på. Ok, da kan vi sette inn de ting til de, bare for vi har gjort det. Målet er å få satt inn gorillaen her. Jeg gleder meg til å se hvordan de ser ut. Skal se... De her også vil jeg sikkert ha en god del klatring, vil jeg tro. Men, skal se... De kan få en sånn... Piano. Kan man få gorillaen til å spille på et piano? Vi legger et piano ut i det. Det er litt kult da. Skal se, hva mer er det de vil ha her? Små dyr for små dyr, små dyr. Da har vi en sånn for store dyr. Så jeg tenker vi tar oss og setter en sånn inn til det. Jeg tenker det kan være kult å ha den...
Sette den litt opp. Sånn. Det var den vi... Nei, det var ikke den vi hadde på bjørn. Vi kan jo sette inn, skal se, skogplattform kan de få. Det kan de få her borte med klatrestativet sitt. Kan folk få et ganske nært view her. Når de får mat. Vannskål må de ha. Det kan også stå... De kan faktisk få to med det. Jeg tror ikke vi trenger varme om. Det kan, jo, det kan faktisk hende vi trenger når det blir vinter og sånt. De må jo ha noe å sove inn i. Skal se, jeg, det også er noe jeg liker å lage noen sånne helt forbundet av, men det tar så lang tid. Det tar av og til så lang tid, så jeg prøver bare å begynne med sånn enkelt. Skal se. Den der var jo kanskje ikke, det var ikke så fin. Hva er det gorillene bor i? Det er, bor ikke de bare inne i skogen? Eller har de hule? Eller, det må jeg sjekke ut. Jeg må faktisk sjekke ut hvor er det gorillene sover. Jeg trodde de sover under tett skog, liksom. Men det er ikke sikkert de gjør det. Har vi det viktigste her nå, da? Kloss med frossen frukt. Kan ikke forstå at den passer til gorilla. Har vi gjort noe feil her nå? Står det på flere filter? Nei, jeg står kun på gorilla. Tyggeball. Med en gang det begynner å regne, så går folk ut. Slit med bestemming her nå. Nå bruker jeg lang tid, sorry. Jeg tror vi bare setter inn den her, så ikke de begynner å klage på ly og sånt med en gang. Så det kan egentlig stå her, så er de litt sånn utenom... er de litt utenom... der, så de kan få litt fred. Og da er jo den her mest naturlig her. Sånn, da kan de få lov å sove inni der. Ok, så går vi på natur, og da er det jo da på filter, biom, og det er jo da tropisk. Hva mer var det som sto på den gorillaen? Så pendig. Kontinent, Afrika, regioner. Ok, da blir det Afrika da. Skal vi se, natur. Kontinent, Afrika. Ja, så det her er jo basically tropisk jungle de her bor i. Så jeg synes de skal få litt... de må få litt jungle feeling inni her. Jeg kan ikke forstå at den der er i jungelen. Forstår ikke det. Men det er greit nok. Jeg har på en måte lyst til å lage litt sånn virkelig tett jungle opplegg til det. De her bor jo veldig tett i jungelen. Så når de her gjestene våre kommer hit. Oi, det var like før det klikket. Så må vi ha det veldig tett. Med forskjellige ting her. Men samtidig skal det ikke være så tett at ikke de kan se de heller. Så nå bare plotter vi inn her. Er det noe annet? Nei, Sara. Skal se. Kokospalme. Det må jo være perfekt. Vi kan få flere kokospalmer. Åja, det var mange forskjellige typer. Ok. Den var jo nice. Flere av den. Og det er helt sikkert noen av de trærne her som ikke de der kommer til å like. Men det er sånn det da. Å se, liana er veldig kult, men det er... hvordan vi skal... Jeg må se litt hvordan... der må jeg se litt og få litt inspirasjon. Hvordan det de gjøres. Jeg vet ikke om de bare kan festes. De er sånn som man skal snurre til eller sette opp selv.
Er det noe mer sånn veldig basically enkelt vi kan... Jeg hadde en hurtigkey som gjorde at jeg hadde laget meg en hurtigkey som gjorde at jeg fikk snudd de der perfekt inn til å sette det. For jeg tenkte å dekorere liksom der litt. Oi. Setter vi den sånn. Så har vi jo planter og sånne ting da. Det kan man jo også bruke evig lang tid på. Og så begynner det å snø. Velkommen, welcome to the jungle. Det var ikke så bra. Ja. Ok, sånn gikk det. Da går vi på habitatet igjen, og så er det bare til å finne frem varmeovnen her. Heldigvis så varer ikke det så lenge med den der vintergrenen. Det jeg skulle gjort, jeg skulle bare lage en vinterpark. Jeg skulle lage en sånn Afrikapark og ha hatt et tema for hver park. Jeg tror kanskje ikke det, det er jo meningen at man skal ha så mye inn i en park, men da er det blitt sånn. Men nå kommer det jo flere og flere parker til det spillet her, så vi må på en måte komme til et punkt der vi sier at ok, nå er vi faktisk ferdig med den parken her. Men jeg hadde bare lyst til å se hvor mye jeg kunne klare å få igjen. Skal se, varmeovn. Skal se hvor stort dekker den. Her må vi gjøre flere, så vi må ha en der. Og en. Det var for viktig at de får her som de sover. En der da. Og en her. Ingen strøm, du. Se på det her. Ok. Jeg trodde den her dekka hele. Mangler den også strøm nå? Åh, det er vannrensanlegg. Det er jo vannrensanlegg det der. Det var akkurat ikke det fungerte da. Så hvis vi går på vann og energi, og så går vi på... Sånn, den der dekker jo. Hvorfor er den blokkert? Jeg vil ikke ha den så nærmt. Der. Vi får bare sette den her da. Og så får vi grense av her. Så her bak får bare være et sånn arbeidsområde. Så godt som mulig. Så går vi på vei. Det var liksom... Håpeligvis er snøsesongen vekk snart. Vi får ikke connecta det, vi. Er det brunnet snøen? Så får jeg aldri tenkt over det før. Ja, der. Vi kunne bare ikke se den. Ok, det var stygt. Geit, det får bare være som forløpig. Vi kunne rett og slett ikke se den. Se hvor fort snøen forsvant, plutselig. Jeg er bare nødt til å se nå. Hva er det som er problemet da? Hvorfor passer ikke dyrepasserne på? Der er den blitt syk også. Skal vi se. Forskning. Skal vi se. Tigeren, kom litt videre på den. Så jeg holder på med ganske intens forskning her på de dyra vi har og på nye sykdommer. Men det er jo 1 milliard sykdommer. Håper jeg å få utforske alle. Så etter denne episoden her så må jeg ha meg en god runde her bare for å kline opp. Yes. Men jeg konsentrerer meg litt mer om de tallene her. Prøver å ikke bli for stresset over alt det greiene her. For vi holder det ganske bra. Her er flodhestbabyen. Den er veldig søtt. Ok. Back to the gorillas. Nå skal vi sette inn gorillene. Nå må vi rett og slett bare sette inn gorillene her. Og så skal vi se litt på hvordan de trives. Da fikk vi den en gang til. Skal
skal se. Dyrlager. Den der, ikke den solgte den også. Det var en, jeg holder på å plukke ut litt sånn dyr som er bra, har bra genetikk og sånne ting, og selger de for å få opp flere blader. Skal vi se, da tar vi og flytter den inn. Og så tar vi den andre. Det er veldig greit å få de dyrene her inn, jeg liker å gjøre det, og så ser vi litt på. Vi må sikkert, kanskje vi må fjerne litt gras til de, og sånne ting. Føler fortsatt ikke det er så veldig tett jungle her da. Hadde jeg vært gorilla her, så hadde jeg kanskje ikke følt meg helt, ja. Helt i jungelen. Så vi har sett ut litt ting til disse. Hvis de kommer. Savner liksom noe sånn virkelig. Den her kanskje. Så kan de få den her. De her hjelper veldig. Vi skal se hvordan er, kan de se ganske godt her nå? Det begynner å komme seg, hvis man ser det fra viewen, sånn som de vil se det. Gjestene våre. Så begynner det å ligne noe, i hvert fall her, i hvert fall der borte. Hvor er det de kommer til å slippe inn gorillaen? Hvor lagde dørene her? Ok, jeg er spent på hvordan de ser ut nå. Jeg har ikke sett de før. Vi kan jo fortsette å sette opp litt ting. Det er bare et eller annet sånn som jeg føler jeg mangler litt. Så er spørsmålet, skal vi lage en liten vannputt til de? Burde de ha fått seg en liten vannputt her også, de her gorillene? Det er veldig godt mulig. Jeg bare skal ha en til av de der. Åja, det var egentlig et tre. Jeg tror det var sånn du satt på bakken. Oi, nå kommer det. Hello, gorilla. Jagu. Nå er jeg spent. Oi, liker det seg. Oi, se hvor de liker jungelen. Ja, men da... Ok, de var veldig kul. De var veldig kul. Han gikk rett opp på det klatrestativet. Ok. Men det ser ut som de er... Førsteinntrykket deres er veldig bra her. Litt på livskvalitet. Så hvis jeg setter inn et par... Kanskje det kommer opp når de finner de tingene. Jeg har lagt ut instrument til de og det ene og det andre. Ok. Ok, de trenger faktisk jord, de her. Det var det jeg tenkte, at vi må ha litt mer på bakkenivå. Men planter og sånne ting, veldig fornøyd i hvert fall. Så vi går på litt jord. Hvor er det best å ha for dem? Kanskje her borte så de spiser. Og det var veldig stor. Vi skal få litt her. De vil ikke bare gå i gass heller, de her. Ja, det trenger mer gresskort. Det er greit. Vi skal få det. Så trengte jeg sånn som her borte, hvor vi hadde det. Sånn at her kan de få et litt sånn... Jeg begynner på om det var sand jeg kastet på. Hva skjedde? Nei! Hvordan kom han seg igjennom der? Jeg har jo mega høye ting her. De ble skadet også.
Nei. Åh, vi skulle ha valgt elektrisk. Jeg valgte feil. Jeg valgte ikke elektrisk. Nei, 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 nei. Ja, greit. Da får vi bare bytte denne ut med elektrisk. Shit, da. Altid glemmer jeg noe. Jeg trodde når de... jeg trodde den der var klatresikker. Men det var den selvfølgelig ikke. Ok, det gikk ikke så bra, så gorillaen... gorillaen rømte. Ok. Jeg skal finpusse litt mer her, og få en skiftet ut i her. Sikkert det er ok. Men da har vi i hvert fall fått inn gorilla. Vi har også fått inn en ny type ape som jeg aldri kommer til å huske navnet på, bort med tapiren. Så det er veldig kult. Jeg tror det blir bra når folk på en måte kan gå inn her. Når vi setter opp litt informasjonsskjermer her, kanskje litt planter rundt, laget enda mer tropisk. Ja. Mulig jeg kommer til å gjøre noe med terrenget her også. Jeg er litt usikker på hvorfor jeg skal gjøre det. Det er veldig flatt nå, så kanskje gjøre litt med terrenget. Da skal jeg pause spillet her, for jeg er tydeligvis nødt å gjøre en god jobb her. Vi må sette inn masse flere ansatte. Jeg tror jeg skal lage et helt nytt ansatteområde, for parken er for stor. De klarer ikke å holde det nå. Heldigvis har det ikke gått noe særlig utover gjester og økonomi og sånt enda, men det kan begynne å gjøre det. Så jeg må ordne opp i det der. Men da avslutter vi episoden, folkens. Det blir en veldig lang episode. Håper dere likte det. Gjerne kom med tilbakemeldinger om dere ønsker å se mer Planet Zoo, eller om dere har spørsmål og så videre. Gjerne trykk en tommel opp for flere videoer. Gjerne abonner hvis du er helt ny på kanalen. Vi snakkes. Takk for at du så på. Ha det bra.